Ja, sagen's vor Lessing dann kommt vor Video. Präsident die Vorlesung an die Wahl ist, spielt eine geringe Rolle. Wir haben gerade zugehört. Und kommt dann hoffentlich Technologien mehr, als wir das etwas gar. Sagen's Thema offene Oluka, eine kontrollierte Blockchain. Vi ska snacka lite om The DAO, en skandal i Ethereum. Vi ska vidare snacka om regulering av kryptovaluta och det är ju huvudtemat denna uppdatering. Först lite introduktion om regulering och så ska vi köra på en video av Lorentz och Stig och diskutera den under vägen. Detta är tre sista föreläsning. Och egentligen den näst sista med nytt stoff. Sista ökt blir brukt i repetition och det viktigaste tinget för examen. Videon med Lorentz Lessig, det är en presentation från en konferens i Sydney i december 2015. Så den är ju då allt 4 år gammal, men han är fortsatt lika relevant, menar jag. För det är läskigt att ta upp en del grundläggande ting runt reglering. Först om öppna och lucka eller kontrollerade blockkedjor. Så är ett viktig punkt och viktig poäng. För bitcoins är utgångspunkten vårt detta kurser. Och bitcoin är ju som blockerar, men inte bara öppen. Den är också villkorslös, som det heter. Och på engelsk, permissionless. Jag vill säga att alla har möjlighet att delta i alla delar av systemet. Alla kan lasta ner programvaran, fullständig programvaran och delta i en fullvärdig node, en full node. Det vet ni ju. Det kräver inte något eller mer än datamaskin med nog plats till att lasta ner blockkedjor första gången, så säger det. Efter att lasta ner och säkra att den korrekt, så kan du kutt ut mesteparten av det. Akkurat når du laster ned, så må du ha på øyeblikket 250-60-70 gigabyte ledig pluss. Kontrollerte blokk, sier jeg. De er ikke åpne for alle, for deltaking på alle nivåer. De er delvis åpne, men deler av systemet vil være lukket. Innovativt, det kan man si. En av rapportene som står på pensum en rapport som heter Open Matters, Why Permissionless Blockchains Are Essential to the Future of the Internet. En god rapport skriven av Peter von Valkenburg, som jobbar i en organisation som heter Coin Center. Det gör mycket viktigt arbete i en ideell organisation. De jobbar mycket upp mot politikerna i USA. Och det är viktigt för vakthund för att reguleringen inte ska vara ödeläggande på denna nya teknologi. Argumentet för Peter Wattenberg framför i rapporten är ju att öppna villkorslösa blockkedjor är det bästa utgångspunkten för innovation. Den närliggande sammanhangen är ju internet. Den grundläggande öppenheten i internet är ju och det som har gjort att den har fått ett enormt succé. Först internet och de grundläggande byggstenarna, TCP/IP, med vidare, gemensamma namn och så vidare. Senare webben. Så
Büyü på deg. Grunnleggende mye steiner. Og så òg like åpent som internett sjøl. Det er vel grunn til å tro at uten den åpenheten hadde aldri webben fått den betydningen. Så åpenhet er helt essensielt for innovasjon. Det andre argumentet for åpne vilkårsløse blokkjeder er jo på samme måte som med bruk av fysiske kontanter, så kan ikke en betaling stoppes eller separeres. Ikke innenfor bitcoin-systemet. Og i tilknytning til det er det òg det her med uforanderlighet. Altså, det skal være sikkert mot endringer i ettertid. Det er iallfall et mål. Og så er det ulike grader av om det er mulig å oppnå det målet. Om vi skal se på ett eksempel, for at blokkjeder er ikke uforanderlige. At det er flere ting enn akkurat sikkerhetsmodellen i blokkjeder som avgjør om ikke blokkjeder blir forandret eller ikke. Mange tror kanskje at så lenge et program blir gitt åpen kildekode, altså open source, så er det åpen og tilstrekkelig å møte det kravet vi må stille til, til blokkjeder. Men slik er det ikke. Jeg vil si at åpen kildekode er nødvendig, men ikke tilstrekkelig. Det er nødvendig, det er helt nødvendig, fordi du kan aldri stole på et system som da innebærer innebygde penger, innebygde verdier, verdioverføring. Og vi snakker her om private penger, på penger som ikke er garantert eller dekket opp av noen styresmakter. Du kan ikke stole på et system som du ikke har muligheten til å studere. Alle, så å si alle blokkjedesystem som finnes, er basert på åpen kode. Jeg kjenner vel nesten ikke til noen som fikk det. Det kunne jo være, sannsynligvis kan det være eksempel innenfor bankfinans. Altså, jeg vet ikke om JP Morgan sitt sin blokkjede basert på Ethereum, og den med åpen kode, det vet jeg ikke. Kan det være noe som ikke er lukket kode? Men altså, kildekoden må være åpen. Men det er ikke tilstrekkelig for å ha et åpen nok system. Facebooks liv er også åpen kildekode. Det er likevel ikke et åpent system. Det er mange måter å fremstille graden av åpenhet. Det er ikke snakk om enten åpen eller lukket kontrollert. Det er grader her også, så i mange andre blokker i verden. Litt vanskelig å lese overskriften her, men til venstre, altså forklaringen på de horisontale rekken er blockchain types, og det er delt inn, underdelt i åpen og lukka. Kolonnen er videre read, write, commit og eksempel. Read er jo greit, den er jo å lese på tiden til å lese det som er laget på blockchain. Write er ikke like intuitiv, for her er det ikke å skrive de blokkene som du tror av. Her er det hvorvidt du kan utføre transaksjoner, om det er fritt for å gjennomføre transaksjoner. Commit, derimot, det er jo selve lagringsprosessen, altså skrive til blokkene og lagre nye transaksjoner og blokker på blokkene. Og ulike blokkjeder kan ha ulik grad av åpenhet på disse tre områdene. De fleste vil jo ha lesetilgang,
før alle, ikke alle, men de fleste system vil ha det. Mange, og kanskje de fleste system vil òg ha transaksjonstilgang. Jeg tror transaksjon er bedre enn write-overskrift. Ta Libra for eksempel. Da systemet er planlagt, så vil det være oppe tilgjengelig informasjon for alle. Og du kan lete ut om blokken på samme måte som Bitcoin eller Ethereum. Det vil være åpent for sannsynligvis være åpent for å handle, altså gjennomføre transaksjoner for alle. Når jeg sier sannsynligvis, så er det jo et spørsmål. For eksempel, må du ha en Facebook-konto kunne bruke Libra? Litt uavklarte spørsmål der, men jeg tror nok i utgangspunktet det trengs et åpent system. Og da kanskje uavhengig av Facebook og Facebook-konto. Men igjen, det gjenstår å se. Før jeg lagrer skrivetilgangen, altså selve lagringen, det er jo her de fleste skjer på vilkårsløse, altså permissionless. Og ikke vilkårsløse, altså permissioned. Det er her den store forskjellen er. I Bitcoin og Ethereum og mange andre kryptovalutaer, så er det fritt framfor alle å delta i denne prosessen nå. Så vet vi jo at i Bitcoin-systemet er det ganske høy grad av spesialisering. Du må kjøpe spesiell maskinvare, spesielle prosessorer. Men det er likevel ingen begrensning. Hvem som helst kan gjøre det, selv om det har vært konsentrert i store selskap. Så er det ingenting i veien for at hver og en av oss kan kjøpe slikt utstyr og sette i gang. Det har sin kostnad, men likevel, poenget er at det er åpent for alle. For å ta en Libra da, som vi har brukt ellers for å diskutere åpenhet. I Libra er det ikke slik at alle kan delta i en lavere prosess. Det er et utvalgt konsortium av medlemmer. I øyeblikket er det 21 medlemmer. Og det er kun de som får lov å lagre nye transaksjoner på blokkjede. Jeg vil si at det her er den største forskjellen på åpne kontra kontrollerte blokkjeder. Selv om vi kan finne andre varianter av åpenhet kontrollerbarhet, så er det den største forskjellen går mellom fullstendig åpne, vilkårsløse, som Bitcoin, Ethereum, etc. Til kontrollerte à la Facebook, noen og kryptovalutaer med blokkjeden ute i markedet, Ripple for eksempel, EOS, som har en mye større grad av sentralisering, fordi oppgaver og makten med å lagre den ligger gitt til spesielle aktører, ikke fritt framfor alle. Så litt om The DAO, en sak bestemt i sommeren 2016. The DAO var en smart kontrakt, som da representerte en desentral, autonom organisasjon. Altså en desentral, selvstyrt organisasjon. Derav navnet da, DAO. Forretningsideen var et selvstyrt investeringsselskap. Alt skulle styres ved hjelp av smartkontrakten, eller smartkontrakter som var sammen. Og det skulle fungere som et slags venture capital fund, altså VC-fond. Stor interesse for prosjektet når de samla inn 12,7 millioner eter fram til sommeren, i løpet av en måneds tid, sommeren 2016. Den gangen verdt, ja, det var verdt 150 millioner den gangen, 2016.
Men det var jo med datidens eterkurs, dagens verdi på de samme eterne er 2,4 milliarder dollar. Så uansett om vi måler det opp mot 2016-kurser eller dagens kurser, så var det mye store penger involvert. La oss ta 2016-kursene, og det var en verdi på over 1 milliard norske kroner. Så var det slik at den smartkontrakten den inneholdt en feil. Og da feilen var på for en programmerer, så var det på en måte en enkel, idiotisk feil. Det var det at du kunne kalle den smartkontrakten som da tok ut penger fra fondet. Og du kunne kalle den gjentatte ganger fordi han oppdaterte ikke saldoen før du gjorde et nytt kall til mobiltelefonen. Ville kunne bare gå til luft og tappe av fondet uten at balansen var oppdatert. Dette var en luring som falt ut, og han utnytta dette og klarte å tappe fondet på rundt en tredjedel av den samla etersalget. Altså 300-400 millioner norske kroner etter 2016-kursen. Han var jo også så lur, han eller hun. Personen som gjorde det her, var jo så lur at han laget et takkebrev. Det var også både smart og litt ironisk, der han takka de som sto bak smartkontrakten til Dala. Takka de for at de hadde laga en smartkontrakt som inneholdt den funksjonen. De folka som sto bak det da, og egentlig de fleste bak Ethereum, var sånn opptatt av en litt forenkla oppfatning av code is law. Altså programkode er det eneste som gjelder. Vi trenger ikke lov eller regulering. Det er koden som er reguleringen. Og hvis ikke det, alt som står i koden, er alt som er. Ingenting annet. Ingen juridiske kontrakter, ingenting. Da sitter vi jo nå midt i fleisen. Så det takkebrevet var jo egentlig på sin plass, da. Det store spørsmålet da for de ledende folk i Ethereum, og i motsetning til Bitcoin, er de klarere ledergrupper i Ethereum enn de er i Bitcoin. Særlig gjennom Ethereum Foundation, som har en helt annen rolle enn da Bitcoin Foundation en gang hadde og fortsatt har. Bitcoin Foundation er en helt ubetydelig organisasjon. Ingen makt whatsoever. Ethereum Foundation derimot har stor makt. Og de kom sammen og stilte oss spørsmålet: skal vi omgjøre denne transaksjonen, denne hendingen, for å føre tilbake eter som var stolne, eller stolne? Og det ble en stor diskusjon da når forslaget kom, så ble det en stor diskusjon om omgjøring eller ikke. Omgjøring måtte ikke bli på en hard fork. Altså rulle tilbake historien. Late som ingenting hadde skjedd. De arrangerte, altså de fra Ethereum Foundation, arrangerte en avstemning for å finne ut hvordan stemningen var blant Ethereum-deltakerne. Og de viste et ganske stort flertall for å gjøre om transaksjonen. Men du vet jo alle at avstemninger på nettet er jo uhyre upålitelige. For det første så vet vi jo ikke helt hvem som stemmer, og hvem som er stemmeberettiget. Det er jo et stort spørsmål. Et avstemningssystem på nettet. I hvert fall ikke lagt inn noen slags kontroller. Så det knapt nok var her. For den avstemningen var jo egentlig på en måte lite verdt.
Det var sterke diskusjoner for og imot. Og det er klart de som var imot dette, de pekte jo på prinsippet om ei ubrytelig, altså immutable, uforanderlig blokktid. Og de pekte også på et, det de mente var et ubrytelig, urokkelig prinsipp. At du først brøt av prinsippet, så hadde du på en måte begitt deg ut på skråplanet. Da var faren for at du mistet all tillit på den personen. Nå ble det bestemt å gjøre en såkalt hard fork, der hacket ble omgjort. Og det enda i at Ethereum-blokkjeden splitta seg. I Ethereum, fortsatt Ethereum, så da var den varianten som omgjorde hacket. Og Ethereum Classic, så da var de som var motstandere av forandringen og omgjøringen. Og interessant nok så det DAO hacket aldri tilbakeført på Ethereum Classic. For der fikk personbeholder de eter han hun hadde tilegna seg. Altså, men da ikke den klassiske eter, men, eller ikke den vanlige eter, men det er jo klassisk ETC, som den ble hetende. En viktig sak dette, som illustrerer problemet med det illustrerer flere ting. Det illustrerer da problemet med uforanderlighet. Og det viser godt at uforanderlighet er ikke bare en det er ikke bare en egenskap ved blokkjeder teknisk sett. Det er enda mye mer et spørsmål om styring, altså governance. Det er vanskelig å tenke seg at dette kunne skjedd i Bitcoin, selv om tanken har vært lufta der òg senest i år, faktisk. Jeg gikk gjennom det i tidligere forelesning. Det var en hack på vekslingstjenesten Binance. Binance er en av verdens største, om ikke den største, vekslingstjenesten for bitcoin. Og der ble stjålet et visst antall bitcoin, en del millioner. Jeg tror det var 17 000 bitcoin. I hvert fall hadde en bra verdi. Og eieren, grunnleggeren av Binance, han foreslo nå at dette skulle omgjøres. Skapte òg enorm diskusjon om bitcoin-miljøet. Så ville ikke han ha pengene tilbake selv, og han foreslo at vi gjør om transaksjonen, men da sende pengene til ubrukelige adresser. Poenget var å straffe personen bak, ikke å få tilbake pengene i seg selv, eller bitcoin i seg selv. Det var lite sannsynlighet i slikt forslag, og det ble jo på en måte fort avvist. Men det var en interessant diskusjon i kjølvannet av forslaget. Da det ble pekt på alle problemene en slik omgjøring ville ført til i bitcoin. Det ville vært mye vanskeligere å omgjort en bitcoin-transaksjon enn Ethereum. Ikke minst på grunn av bitcoins kontosystem, som da er basert på unspent transaction output. Altså, det er ingen konto i tradisjonell forstand, da det er pluss og minus på kontoen. Det er det i Ethereum. I Ethereum er det en saldo som blir oppdatert ved transaksjoner. Det er mye lettere å omgjøre slike transaksjoner. På samme måte som i banken, der banken kunne ha rullet tilbake en transaksjon ved å bruke rett og slett en motsatt fortegn på kontoen som er involvert. Det er mye vanskeligere i bitcoin. Det er basert på en hel UTXO, og der det er en
billigare inngående betaling blir brukt som utgående betaling. Og saldoen din i bitcoin, for å kalle det, er jo samlingen av alle ubrukte transaksjonsoutput. Det er ikke én saldo og én konto, det er mange ubrukte betalinger. Og i tillegg så er det også interessante vurderinger rundt maktspillet, for ikke så spillteorier da, mellom de ulike aktørene. Det er jo minerne, graverne, som her er sentrale for å kunne gjøre omgjøring på bitcoin. Samtidig så vil det, den personen som står bak hacket ha mange muligheter til å overby og for så vidt lure de som vil gjøre om. Takk, dette har jeg ikke mye gjennom tidligere på. The DAO viste i alle fall at Ethereum er mye mer sentralisert enn Bitcoin. Bare det faktum at noen kunne komme sammen og få til gjennomslag for at transaksjonen skulle omgjøres, er jo et eksempel på det. Så over på regulering av kryptovaluta. Kryptovaluta er nytt og fremmant for de aller fleste, ikke minst i smaken. Og mange har nok klødd i hodet om at de skal karakterisere dette nye fenomenet. Og det har gitt seg utslag litt slik som i den kjente fabelen om fem eller seks blinde menn og som skal karakterisere en hel bane. Det kan bli litt og ikke lovlig. Vi har også vært i forbindelse med definering av kryptovaluta. I Norge blir bitcoin og kryptovaluta definert som formuesobjekt. Egentlig på samme måte som aksjer og andre verdipapirer. Det viktige her er at det ikke er definert som penger. Skattemessig så betyr det at hvis du har kjøpt kryptovaluta og handler med kryptovaluta, så må du betale skatt hvis du har fått en gevinst. Og du kan trekke fra hvis du har satt et tall. I 2017 var skattesatsen skatt på kapitalinntekter da. Skatt på arbeid. Og i 2017 var satsen 24%. Da var det ganske store summer involvert. De vet jo at 2017 var toppbar. 2018 var skattesatsen sett ned til 23%, og videre ned til 22% for inntektsåret 2019. Jeg tror vi skal komme tilbake i neste forelesning om hvordan du håndterer kryptovaluta skattemessig, for det er verdt å se på den biten litt nøyere. Men akkurat for nå kan vi jo bite oss merke at skattesatsen har gått ned fra 24% 2017 til 22%. Om man skal være ned, er jo klart litt usikker på det. Grunnen til at han blir sett ned er at det er ønsket fra regjeringen at han skal komme på linje, mer på linje med andre land. Vi vet at kapital flyter littere enn for eksempel arbeid, slik at det er større grunn til å harmonisere eller ha mer like skattesatser og kapital. Formuesskatt på vanlig måte og vanlig måte sier at det er litt på samme måte som aksjer. Bortsett fra at det med aksjer, så er det litt en... Ja, det er jo ikke direkte aksjekursen du blir grunnlaget for formuesskatten. En eller annen formel. I kryptovaluta så er det rett og slett kursen 31. aktuelle året.
Da kommer en ny bytplattformslogg. Så Ogon fattar vilken film ska vi närmare. Vi har inga speciella regler för finansieringsordningar av typ en ICO, alltså Initial Coin Offering. Det har vi inte. Vi har väl inte haft något eller annat slags här i landet, så vitt det vi känner till. I USA så där de i alla fall på bedrifts, oftast bedrifts inom detta miljö. Och det är där de är skälla till när det gäller reglering. Det är ju olika reglering. Det är ju kanske både fördel med det och ulemp i USA. Om du ska få bli godkänd för exempel pengarförmedlare i USA, då har du 150 godkänningar, och då visste det lite på data. Enkelt data har sträng regulering, för exempel New York, så utvecklar vad som heter BitLicense för 2-3 år sedan, mötte stor motstånd. Många bedrifter flyttade från New York på grund av den här licensen. Den är lagad. Han är på en måte modellist efter Wall Street och den vante finansmiljöet. Alltså, dyre, krångligt, vanskeligt, framförallt dyrt. Så du måste ha en viss ställelse för att det ska vara intressant. Den mest konstiga regleringen finner mig i Delaware. Så är känt för att ha en bedriftsvänlig reglering. Det är många firma. I en annan stat så nu markerar sig mer och mer sin kryptovänliga stat. Och igen, det var enkelpersoner som har varit i tak och jobbat tätt med politiker och sörjat för att få kryptovalutavänlig regulering. EU arbetar med regulering av kryptovaluta, men förlöpigt har det inte kommit upp i en konkret positivt fråga, så idag gäller det fast en speciell regulering av kryptovaluta. I direkt i Delaware och för så vidt Minnesota så är det ju reguleringsvänliga land som Schweiz, Jersey, Cayman Island, Malta, Singapore, Hongkong så är dominerande för krypto. Facebook Libra Association var upprättad i Schweiz. Ethereum Foundation ligger i Schweiz. Schweiz har ju traditionellt varit vänlig sina land för finansaktiviteter. En organisation som kallar sig Global Digital Finance prövar få på plats globala standarder för reglering. Det kommer långt lite gjort idag. Som är ju delvis driven av näringslivet skulle kryptobolag. Och bryta reguleringen kan ha allvarliga konsekvenser. Så exempel här visar det lite för det alltså det är nytt, men det är också uttryck för att myndigheten inte är preventiv stopp och bryta lov och reguleringar på detta område. Nu då i Bitcoins första år en känd kar i miljöet som heter Charlie Schrem som driver i den första växlingstjänsten. Han fick 2 års fängsel för det han inte hade varit nöjd nog med att checka transaktioner och några transaktioner har gått involverade personer. Tilltalen var upp mot 30 år. Så han valde då att samarbeta med åtalemyndigheten och 2 år, men likaväl. Ganska strängt.
Trivelig regulering rundt om i verden. Her er et kart som viser hvorvidt bitcoin er lovlig, eller om det er restriksjoner. Eller til og med eksplisitt forbud. Du ser at noen land har helt med rett her. Der er det et absolutt forbud mot bruk, handel og bitcoin. For eksempel, jeg tror det er Bolivia i Sør-Amerika, det er Marokko i Afrika, Pakistan, Bangladesh, ser ut som Vietnam og Europa. Ja, en liten høyblikk i Europa og litt utlagt hva slags land det er. Jeg vet ikke hvor oppdatert dette er. Poenget er jo at det er de land særlig Asia, regionen Afrika og Asia, der det er stor skepsis, og der det er mer eller mindre, om ikke totalt forbud, så er det forbud. Og vi vet at i Kina så er det også en viktig land når det gjelder handel med kryptovaluta, og framfor alt bitcoin. Da kommer det stadig signal fra styresmakten, så da enten blir tolka så får det være ganske hemmende, og av og til tolka som forbud. Samtidig så er det vanskelig med kinesiske myndigheter, fordi det er alltid tolkninger involvert mye utvikling. De sier en ting som ikke er sikkert at de mener akkurat det de sier, men det er klart. Vi kan med ulike typer varsel. Det er et visst forbud mot det er forbud mot vekningstjeneste og en del andre aktiviteter i Kina, men det er ikke forbud for enkeltpersoner å drive handel med kryptovaluta. Det er det ikke. Myndighetene der har også kommet advarsler mot graveselskap i mining firma. Men fortsatt er det fortsatt er mesteparten av graveaktiviteten plassert i Kina, og fortsatt er det lov å drive den aktiviteten, men det hele tiden er ikke på. Det er en svakhet for hele bitcoin-systemet, at så mye av graveaktiviteten er konsentrert i Kina. Det utgjør et sikkerhetsmessig problem. En annen oversikt fra Library of Congress, som viser litt det samme egentlig. Og skepsisen og motstanden mot kryptovaluta er jo ikke så vanskelig å forstå. Det er jo noe som ikke er kontrollert for styresmakten. De peker over å kjøpe på kriminell bruk, fordi det er større grad av anonymitet enn andre betalingsmidler. Og det er selvsagt faren for hvitvasking som blir løftet fram i stadighet. Og da, på grunn av den enten full anonymitet eller pseudonymitet som er i bitcoin. Så hvitvasking er nummer en. Terrorfinansiering er også et viktig argument for styresmakten til å regulere og regulere hardere. Spørsmålet er, kan bitcoin, vi bruker bitcoin som eksempel, kan bitcoin reguleres? Hvis vi ser på nettverksnivået, altså selve bitcoin-nettverket, så er det også vanskelig å gripe inn. Vi nevnte graverne som vi skal se på, men hvis vi ser på for eksempel fullnoder, så lenge det er god desentralisering, fullnoderne spredde over hele jordkloden i flert land, så vil det være egentlig umulig å få til inngripen i akkurat systemet. Så på transaksjonsnivå, nei, det er vel ikke mulig å gripe inn og regulere selve bitcoin-transaksjoner internt i systemet. De er sensurfrie. Men enkelte deler av bitcoin-nettverket er mer salgbart enn andre deler. Og grave virksomheten er et salgbart punkt. Nettopp fordi aktiviteten er mer sentralisert. Mer enn halvparten av aktiviteten er lokalisert i Kina. Og hvis Kina lar til å stige og forby
rett ut den aktiviteten, så vil det på kort sikt bety en halvering av sikkerheten av hest, samla hest. Rate, altså samla retningsgrafikk. Det er jo på kort sikt, da. Det vil jo bygge seg opp igjen med en relokalisering. Men likevel, det er jo kort nok et slags sikkerheten for det. Det er et svakt punkt. Det er jo tjenesten som er bygd oppå og rundt bitcoin-nettverket som er i stand for regulering. Vekstingstjenesten, for eksempel, vil selvsagt være uten for regulering. Det er jo opplagt at det må være slik. For her er det jo her bitcoin møter omverdenen. Hvis det ikke er tid og fram, i hvert fall. Det kan også være andre tjenester som bygger på bitcoin. Vanlig bedriftsregulering eller andre måter å regulere. Så det er på applikasjonsnivå reguleringen må styre. Da skal vi på igjen, det store spørsmålet her og det store poenget her er sentralisering, desentralisering. Til mer sentralisert, til mer utsett, til lettere er å regulere, til mer utsett er systemet. Vi vet jo at mobilsektoren, operativsystemet, er konsentrert til to aktører. Det er Apple med iOS, og det er Google med Android. Og for så vidt markedsplassene der. Det kan jo hende at myndigheten vil innføre et forbud mot krypto-lommebøker. Egentlig var det bare to plasser jeg trenger å henvende seg. Kunne gå til Apple og Google og skulle bare si at det var her. Dette er lov. Vi må bare fjerne alle sikker på Apple Store, App Store og Google Play. Med et eller annet vil du ha fjerner det meste av krypto-relativt apper. For Google og Android så vil det være at det er litt åpnere, og du kan jo få tak i apper uten å Google Play. Men de ser poenget, stor grad av sentralisering og et svagt punkt med tanke på inngripen fra myndighetene. Vi sier at det er på de laget utenfor Bitcoin-nettverket, applikasjonsnivå eller andre lag, reguleringen må skje, så vil det likevel være problem for styringsmakten å for eksempel regulere sterkere Lightning-nettverk. Så er jo ikke Lightning-nettverk på applikasjonsnivå eller applikasjonslaget. Det er jo et mødlerlag, egentlig. Så et slikt lag vil også være vanskelig å regulere. Selv om det er litt noe mer, sannsynligvis vil bli noe mer sentralisert enn da Bitcoin blokkjører er. Hovedpoenget er altså at sentralisering, graden av sentralisering er svært avgjørende for reguleringsmuligheten. Norge har vi fått en ny lov og forskrift om kvitvasking. Det er jo nå EU-forskrifter i EU-direktiv. Og det er nå krav om identifisering på alle som handler med virksomheter. Det er altså da heter KYC innenfor finansområdet. Know your customer. Dette kom i sommer, den oppdaterte lov og forskriften. Så er det jo selvfølgelig også regulering av enkeltbrukere gjennom skattemessige reguleringer som jeg har med. Her er et eksempel på følgen av
En nødvendig med forskningslov er slik størrelsen om det er blitt med omtaler. Og det er jo, her er jo, han svarer jo da på en del vanlige spørsmål. For eksempel om han rapporterer alle transaksjoner. Det gjør han jo ikke, men de som er, kan være hefta mistanke ved, kan han måtte rapportere. Og hvem er det som kan se informasjonen som han har sendt inn? Det er jo han selv, men han kan jo omvendt på pålaget og utlevere den informasjonen fra politiet. Og han må lagre dokumentasjon og dokumentasjonsrett i identifikasjon i 5 år etter siste transaksjon. Vi skriver også litt om hva som ikke trenger å være dokumentert. Altså, så ikke trenger å være et nytt identitet. Så ser du her litt hvordan det nye lovverket fungerer for i kryptovekslingstjenester. Mange land har opprettet hva de kaller regulatorisk sandkasse. Ja, sandkasse er jo og en regulatorisk sandkasse, det er jo en plass der de kan leke seg med nye ideer. Prøver det ut, uten at den får fullt søkelys på myndigheten. Prøver det ut, og det reguleringsmessige konsekvensene av ideen sin. Uten at den trenger å bruke, uten risiko for å bruke lov og regler. Vi kan til i samarbeid med tilsett og reguleringsmyndigheten. Norge har ikke, det har kommet forslag, flere forslag om å opprette en slik regulatorisk sandkasse i Norge, men så langt ingenting har skjedd. Det henger jo noe, det henger jo ikke på hva finanstilsynet, det er jo de som må komme med en slik forslag til Finansdepartementet, men så langt har det ikke gjort det. Så over på videoen som vi skal på, den er Lawrence Lessig, Larry Lessig, som heter Deja Vu All Over Again, Thinking Through Law and Code Again. Lessig er en kjent figur i internettmiljøet. Han er professor ved Harvard Law School og politisk aktivist, demokratiforkjemper generelt, og demokrati for kjempe på internett. Han er jo med av Creative Commons, som man bør ikke ha helt sikkert hørt om. Så han er egentlig en kjempe sak, en kjempe suksess. Det er et alternativt system for å passe det. Det er mye brukt på nettet. Han har skrivet mange og viktige bøker om regulering av internett, og i videoen så overfører han disse ideene på blockchain-teknologi. Kanskje den mest kjente boka er Code and Other Laws of Cyberspace, kom i 1991 og kom i en oppdatert versjon i 2007. Utifra den boken så har jo så har han også selv formulert slagordet Code is Law, som også har vært mistet i en god tid. Mange tolker også at programkoden er loven, punktum. Det er absolutt ikke det han sier, det skal vi holde i videoen. Da, poenget hans er at programkode er også en måte å regulere på, både positivt og negativt. Dette foredraget er som sagt for desember 2015, og selv om det er 4 år siden, så er det mer fortsatt litt aktuelt. Det finnes både på YouTube og på Vimeo. Jeg er sikker jeg har hentet opp YouTube-versjonen. Jeg er litt ulikere, fordi YouTube-presentasjonen der får vi litt lessig mer enn bare presentasjonen. Det er så interessert i å se presentasjonen uten å se så mye til presentatøren. Det kan jeg se på videoen. Så da vi startet videoen, og så skal jeg stoppe den. Jeg kommer til å stoppe den underveis, og
kommentarer. Vi setter den i hvert fall i gang nå. Bare en kort kommentar til Lessig er kjent for presentasjonene sine, og han brukte mye en fri fonttype som heter P22. Og det er den fonten han viser her. Gamle presentasjonen til.
Förra björna, för mig har jag John Tøyballo, en kjent figur. Han døde i fjor, men han har vært en viktig person for utviklingen av internett. Han holdt denne talen for toppmøtet i Davos i 1996. Det er ganske utrolig å tenke på. John Tøyballo var en forkjemper for fritt internett, og han etablerte Electronic Frontier Foundation, EFF. Du har vært en forkjemper for fritt, åpent internett. Og den deklarasjonen på uavhengighetserklæringen av cyberspace er jo også en kjent.
stoppa videoen der. De kan kjøre resten selv. Vi kommer omtrent halvveis i presentasjonen. Jeg håper litt resten bra. Der en liten oppsummering på presentasjonen til Lawrence eller Larry Lessig. Først med henvisning til John Perry Barlow og uavhengighetserklæringen for cyberspace, så advarer han mot den romantiske oppfatningen av at kryptovaluta og blokkjedeteknologi ikke kan reguleres. Det er farlige oppfatninger. Og det betyr å gå i det samme fellet som vi gjorde med internett. Det var jo òg ganske vanlig å hevde på midten av 90-tallet at internett kan ikke reguleres. Det har jo vist seg å ikke være tilfellet. Og så Lessig viste det er jo da sammenslutning, samarbeid og om du vil konspirasjonen, for å bli litt konspirativ, mellom bedrifter, næringsliv, business og government. På så da har gjort at vi har fått et internett som har beveget seg vekk fra det opprinnelige grunnleggende tanken om et fritt og personlig anonymt system. Ja, det var litt opphold her, men tilbake til videoen, så de kan se ferdig selv. Det var den romantiske ideen om at kryptovaluta og blokkjedeteknologi ikke kan reguleres. Det er en farlig idé. Lessig peker på at den kan og bør reguleres. Og så er det om mer å delta i det arbeidet, slik at en får det. At ikke reguleringen kommer ut feil, det er jo viktig. Og da kan du vise til et eksempel som jeg nevnte tidligere. For eksempel da i staten Minnesota, da kaller ikke aktivister, det blir kanskje feil ord, men folk aktive i kryptomiljøet har vært så aktive og gått i lag med politikere for å få til en best mulig regulering. Jeg tror det er måten å gjøre. Vi må absolutt delta, ikke overlate et arbeid til kunststyresmakter eller egentlig. Så regulering er også bra. Vi må ikke se på det som ensidig negativt. Og som sagt, lære av 25 års internettutvikling, og ikke minst lære av feil som har vært gjort. Ja, dette er jo kodisk lov, og da står man tilbake i Lessigs presentasjon. Helt til slutt litt info om det. John Perry Barlow, så var det et klipp fra oss. Da har jeg også et lite klipp og litt info om Arnold Schwartz. Dette var litt anekdotisk og tilleggsinformasjon, men Lessig var en slags far for Arnold Schwartz. Han var på en måte mentor. Samtidig så var Arnold Schwartz et geni nærmest selv på koding og den slags. Han lærte jo også Lessig mye. Vi kan lese mer om det. Det er litt tragisk historie, men vi kan lese mer om det hvis vi har tid og interesse for det. Vi har stoppet opptaket av denne økte, og så blir det en ny forelesning kommende torsdag.